sorg over dette landet, hvordan de behandler rusmisbrukerne. Jeg kjenner en sorg i hjertet mitt. Og Jesus, hvor lenge kan han se på hvordan vi holder på? Hvor lenge kan han se på at det blir sånn som det er rundt oss? Jeg tror ikke han kan se lenger på det. Vi er satt til å hjelpe mennesker. Han sa det at når jeg var naken, så kom du og kledde meg, sa han. Og når jeg var i fengsel, så kom du og besøkte meg. Og når jeg var sulten, så kom du og ga meg mat. Ja, men vi har jo ikke sett det. Vi har jo ikke vært i fengsel og hentet deg, Jesus. Vi har jo ikke sett at du er naken, og vi har ikke vært og gitt deg mat. Nei, men det du gjør mot en av mine minste, det gjør mot meg. Jeg tror egentlig at Guds folk skulle satt seg ned og tenkte gjennom livet sitt, og tenkte gjennom virkelig jeg på den plassen med livet mitt som Gud ønsker. Jeg synes det er så rart at det er så vanskelig å få mennesker for eksempel til å hjelpe på lappene. Det er så vanskelig å få hjelpere inn. Det er så vanskelig, men det skulle ikke være vanskelig helt tatt egentlig. Vi kristne skulle sprønge for hva kan jeg hjelpe deg med? Da er det Jesus vil at vi skal være. Jeg kommer ikke med noen kjennepreik til dere, må ikke misforstå meg. Men jeg bare sier at jeg kjenner det på hjertet mitt nå. Jeg ble helt knust i hjertet mitt nå. For det at Jesus er her, og han kaller på hver enkelt av oss, og han spør, er du på rett plass med livet ditt? Er jeg på rett plass med livet mitt? Vi trenger å stille det spørsmålet av og til. Sånn er det bare. Vi trenger å stille det spørsmålet av og til. Hva bruker jeg tiden min til? Bruker jeg 6 timer for dagen foran TV, for eksempel? Og hva ser jeg på? Vold avler vold. Og det er så mye dritt, jeg sier det, det er så mye dritt på TV for tiden. At jeg skulle tro jeg levde i en verden som jeg har nesten ikke ord. Og jeg vet at mange kristne de sitter og ser og fyller seg med det søppelet. Som er søppel som kommer rett ifra avgrunnen. Hvordan blir vi da? Sant? Jeg kjenner at jeg klarer ikke å se på sånt lenger. Jeg klarer det ikke. Når jeg tok imot Jesus, og han kom inn i hjertet mitt, så kan jeg godt si at, men selvfølgelig, det er kanskje ikke rett, selvfølgelig. Men altså, det var så, hva skal jeg si, jeg kunne ikke se på Dagsrevyen en gang. Så viste de sånne snutter med krig og mord og litt sånn forskjellig. Jeg kunne ikke se på det. Jeg ville ikke bli skitten inn i det som Gud hadde renset ut. Jeg ønsker å være ren. Ønsker vi å være rene? Ønsker vi virkelig å være ren og hellig for Gud? Han som ikke tåler synd? Det er jo ikke hvem som helst vi har til far. Det er jo Gud. Det er jo han som skapte universet. Når du ser utenfor huset her, så ser du alt det han har skapt, alle de stjernene vi ser, og vi ser de flotte, fantastiske øyene her, og fjellet oppe i Sunnmøre, og et fantastisk land vi har, sant? En fantastisk stor Gud. Og han har skapt dette her, og det er han jeg snakker om, Gud, vår evige far. Han er god, og han er rik på miskunnhet. Og han etterjager oss med miskunnhet, står det. Han springer etter oss for at vi skal med sin godhet og miskunnhet, i Salme 23. Og så må jeg bare
lese noe som står, som du las her i, skal vi se. Men Herrens miskunn, Salme 103, fra evighet til evighet over den som frykter ham. Hans rettferd nå til barnebarn, til dem som holder hans pakt, og husker hans bud, så de følger dem. Hvem er det Herrens miskunn over? Over alle mennesker? Er Herrens miskunn over alle mennesker? Nei. Han er over dem som frykter ham. Den som frykter ham. Og det betyr ikke å være redd Gud. Men det betyr å ha ære for ham. At vi setter ham først av alt i våre liv. At vi har ærefrykt for ham. Og det er da han vil ha oss. Han vil ha en ren, plettfri brud når han kommer tilbake for å hente sine. Og da skal vi rett hjem. Og jeg tror ikke, hør, jeg tror ikke det er lenge til han kommer. Jeg tror ikke det er lenge til. Og da gjelder det å være rede. Takk, Jesus. Jeg er så begeistret. Jeg er så begeistret for deg, Herre. Jeg takker deg, Jesus Kristus, for at du frelste meg. Jeg takker deg for at du ga meg et nytt liv. Et liv som var verd å leve. Et liv som kan kjenne, vi kan leve et liv i overflod, Herre. Jeg takker deg, Jesus. Takk for at du velsigner folket som er her i kveld, Jesus. Takk for at du taler til den enkelte, Herre, til meg og til alle andre her, Jesus. Takk for at du taler ved den hellige ånd, Herre. Jeg priser deg, Jesus Kristus, for at vi kan få lov å ta til oss av deg, Herre. At du kan vise virkelig hvem du er, Jesus, og hva du ønsker med våre liv, Herre. Jeg priser ære ditt navn. Ditt navn er størst, Herre. Ditt navn skal opphøyes. Du skal opphøyes, Herre Jesus Kristus. Takk for det at du var villig til å gå den veien til Golgata kors, Herre. Og ta på deg all synd, skyld, straff, og all sykdom og alt som er, Herre. Takk skal du ha, Jesus. Velsign fortsatt denne kvelden, Herre. Legg den i dine hender, Herre. Amen. Amen.